Le pain? Du pain? Litt grå himmel. Masse travle folk her. Og du har fått tauet for de du litt stor I kjeften, var det ikke sånn det var? Andre som der. På dine vegne. Det helt urimelig. Helt urimelig. Ja, ja. Nå skal jeg opp hvor langt små vi vil ha I hvert fall. Da skal vi spise god lunsj. Og fot ost ikke fett? Nei. Hos 20 år gammel den her osten her, tror jeg. Heldes raskt. Stilig. Sånn patte. Det koset patte på det som Jeg synes den kommer ut på andre siden, jeg. Ja, det stilig. Better than flying. Yeah!
Anders. Ja. Godt med litt. Kom igjen! Hva skjer? Kjesplass? Hei, hei, det var jo bunnet inn. Heftig inngang til hytta, med oppgang til hytta, men det går fint. Vi sikrer oss og står på. Hallo. Fin morgen. Ja. Er det ost i den pølsa, eller? Det på denne musikken. Den var god. Den var veldig godt. Ja, ja. Har du lyst til å gå Haute Route med Thomas? Det hadde vært dødsbra. Det har blitt bra drømme. Ja, du i gang med filming.